Mellomkrigstid. Fra krigsøkonomi til fredsøkonomi. Jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på kompetansemålet utforske menneskers handlingsrom og valgmuligheter i konfliktsituasjoner og vurdere konsekvenser av valgene de har tatt. Dette er jo da knyttet til krig og konflikter og for så vidt mellomkrigstida i historien. Få år etter Første verdenskrig så slår på en måte de økonomiske utfordringene til, spesielt da i Europa. Og det som på en måte er hovedregelen da, er jo liksom krigsoppgjøret, altså Versailles-traktaten og da Tysklands kan si, krav om å betale krigsskadeerstatninger. I Tyskland så velger man på sett og vis da å kan si, finansiere mye av dette her med å trykke opp sedler. Og det er klart, når du på en måte trykker opp sedler, så vil jo på en måte pengene etter hvert miste sin verdi. Og det bildet til høyre her er jo på en måte ganske illustrerende, hvor barn leker med tyske mark, altså i store bunker, som er så å si verdiløse. Og denne nye, kan si, demokratiet i Tyskland, som skulle på en måte overta etter krigsherrene, da, som for så vidt ikke har noen innflytelse i Tyskland nå, de støter jo på store problemer. Og viser seg å være relativt maktesløse i disse økonomiske krisene som på en måte skjer i Tyskland. Og det er klart, det gjør nok at det tyske folk trekker til høyre og venstre, og ser til kan si, bevegelser og partier som skal på sett og vis komme med løsningene, som etter hvert nazismen og for så vidt også kommunismen, som står sterkt i Tyskland rett etter Første verdenskrig. Hvis vi ser kan si, Europa og USA kan si, under ett, da, så er det sånn at det mektige Europa er på en måte svekka økonomisk. Og krigen, Første verdenskrig, markerer sånn klart skille i dreininga, hvor det er da USA som går ut kan si, som den økonomiske stormakt. Denne figuren her, den er en forenkling, men den forsøker å beskrive kan si, kapitalflyten over Atlanteren. Altså hvis du tenker at Tyskland må jo da betale krigsskadeerstatninger til Frankrike og Storbritannia. De har gjeld til USA, og for så vidt så er det sånn at USA låner penger til Tyskland for at de skal kunne overleve som et demokrati, og finansiere erstatningen. Så dette går på sett og vis i loop her, og det er på en måte USA som står igjen som den viktige parten i kan si, forholdet mellom Europa og USA. I USA så er jo 20-årene betegnet som de glade 20-årene. Amerikanerne altså, og middelklassen, og for så vidt overklassen, da, de opplever en enorm økonomisk vekst som følge av krigen og utover 20-tallet. Og det gir jo da grobunn for kan si, aksjespekulasjon, siden kan si, disse nye produktene lanseres på børs. Og i hovedsak så er det sånn at europeerne kjøper også kan si, amerikanske varer. Så kapitalstrømmen den måtte hoper seg på sett og vis opp i USA. Så en ting er da liksom, det er økonomisk vekst og etter hvert også spekulasjon. Men det handler også om hva amerikanerne har å tilby. Og eksempelet Henry Ford, altså samlebåndene, altså hvordan da både produksjonsmetoder og kan si, tilpassa maskiner
Og på en måte koordinering av arbeidsoppgaver gjør at biler for eksempel, da, kan produseres til en langt billigere pris. Og det er etterspørsel etter biler som nå på en måte kommer i markedet. Så Henry Ford er et godt eksempel på den økonomiske veksten i bilindustrien. I tillegg så er det også kanskje andre forbruksvarer som nå kommer på markedet, f.eks. radioen. En del ting som er knytta til hjemmet, altså støvsugere, kjøleskap, vaskemaskiner. Altså dette er nye produkter. Og de blir på en måte solgt inn med en målrettet reklame. Og etter hvert så kom jo tilbud om avbetalingsløsninger, og på en måte det ble jo på en måte skapt et behov hos de som skal kjøpe, da. Så det gjelder på mange områder, men det er på sett og vis nå amerikanerne får tilgang til sånne forbruksprodukter da, og hjelpemidler da, som vi har da. Dette her er jo sånn som i Norge, så tar jo dette her lang, lang tid før sånne produkter havner på markedet, det norske markedet da, om og etter andre verdenskrig. Her har dere et eksempel på liksom, fremstillingen da, som dette bildet til venstre, som er på en måte husmoren da, og dattera og dette fantastiske kjøleskapet som revolusjonerer hjemmet. Eller til høyre så har du da på en måte denne T-Forden, som på en måte ble en sånn etter hvert en allemannseie, men det er klart de som produserer sånt, biler og Ford, da, de tjener jo enorme altså penger på dette her. Så det er liksom samlebåndet, liksom en vitenskapelig, metodisk kan si, produksjonslinje, som gjør at de produktene her er mulig å produsere til en pris som er mulig å kjøpe. Og denne økonomiske veksten og forbruket og aksjespekulasjonen, det tror kanskje det amerikanske folk og dem som på en måte lager produktene, måtte vokser seg til himmels. Og forventningene, det er på en måte det som driver opp en del ting ved det amerikanske markedet. Etter hvert så begynner folk å innse eller spekulere i å ta opp lån, og bankene deler på sett og vis ut lån også, sånn at man kan faktisk kjøpe aksjer. Men det her er en del farer som ligger ved dette her, da. Når det på en måte er nesten billigere lånepenger enn altså gevinsten som man eventuelt kan få på børsen. Og det var på en måte ingen regulering. De markedsøkonomiske prinsippene, de skulle på en måte flyte fritt. Og det var på sett og vis ingen kontroll av enkeltpersoners låneevne eller kan si, reguleringa på børsene. Noen opererer med å si at det er et hasardspill, altså et spill, altså en pyramidespill egentlig, som foregår på børsene. Men forventningen om at dette skal vokse seg også større, det gjør at man fortsetter da med disse spekulasjonene da. Og først med dette børskrakket på Wall Street-børsen i New York i 1929, så møter kanskje de økonomiske problemene også USA. Men dette får jo en mye, mye større betydning, fordi at USA på en måte er på sett og vis integrert i også europeisk økonomi og verdensøkonomien, da. Og det bildet som er da til høyre her, er da et bilde hvor folk desperat prøver å kvitte seg med aksjene da når bobla har sprukket, da. Akkurat selve børskrakket og oppfølgingen av det kommer i en annen video. Denne figuren som vi har vært innom tidligere i videoen, den illustrerer jo på en måte et poeng. Altså at tyskerne finansierer bl.a. krigsskadeerstatningene med amerikanske lån.
Men da er jo på en måte viktig å ta opp denne problemstillingen. Altså, hva ville skje dersom sirkulasjonen av penger mellom Nord-Amerika og Europa stoppet opp? Altså, hvilke konsekvenser ville det få? Jobb litt med den.